Velkommen tilbake til YouTube-kanalen min. I dag tenkte jeg vise dere hvordan jeg krøller håret ved hjelp av en rettetang og ikke en krølletang. Jeg har laget en sånn type video tidligere, men da har jeg bare vist dere en måte å krølle håret på. I dag tenkte jeg derfor, hvorfor ikke lage en video hvor du viser 3 forskjellige måter å krølle håret på ved hjelp av denne og ikke en krølletang. Så om du ønsker å se hvordan jeg krøller håret på forskjellige måter med en rettetang, så får du bare fortsette å se denne videoen, og så håper jeg virkelig at du liker det du ser. Jeg kommer forresten til å bruke denne masterrettetangen for å gjøre de 3 forskjellige krølletypene. Det er den samme rettetang som jeg har brukt tidligere, bare i svart. Da tenker jeg å vise dere den aller første metoden nå, som da er en metode som blir brukt veldig ofte i blant annet Hollywood, og disse krøllene er ganske naturlig og har veldig fin og litt sånn bølgete naturlig fall. Så det aller første jeg kommer til å gjøre nå er å selvfølgelig bruke varmebeskyttelse i håret. Bare spraye litt. Og så holder det med en sånn seksjon. Det er en liten bøy i håret med fingrene, sånn. Og så går jeg over det med rettetangen. Skal vi se. Sånn. Og så fortsetter du lik måte nedover. Er vi ferdig med den aller første looken, og dere som følger meg vet at jeg elsker store krøller og bølger i håret. Og denne metoden her er faktisk, det er kanskje ikke den mest effektive måten å krølle håret på, men det gir helt nydelig resultat. Så er dere klare for nummer 2. Metode nummer 2. Jeg tar like mye hår som jeg gjorde for den andre looken. Det kommer egentlig veldig an på hvordan type hår du har. Har du hår som på en måte krøller seg fort, så kan du ha litt tjukkere seksjoner. Har du veldig glatt hår, så er det kanskje bedre å ta litt tynnere seksjoner. Den metoden jeg skal gjøre nå gir litt mer definerte og store krøller. Vi kommer til den tredje og siste metoden jeg skal vise dere i dag, som da er 60-tallsbølger i håret. Det er noe veldig mange av dere har spurt meg om å lage, så nå skal jeg vise dere hvordan dere enkelt kan gjøre det med en rettetang. Så måten å gjøre disse bølgene på er å dra en sånn avlang seksjon ut av håret. Bruke beskyttelse selvfølgelig. Sånn. Og så plasserer du rettetangen her og lager en bøy hele veien inn og ut. Og så plasserer du rettetangen der, bøyer håret helt ut, der, så andre veien, så fortsetter du nedover. Da har jeg vist dere hvordan dere kan lage disse klassiske 60-tallsbølgene i håret også. Dette er faktisk en veldig effektiv måte å lage disse bølgene på med en rettetang. Teknikken er kanskje litt vanskelig å få til i starten, men så går det faktisk veldig fort når du har kommet deg inn i rytmen. Og for å få disse bølgene til å holde seg bedre og lengre, så kan du sette klips i håret etter at du har på en måte lagt bølger i hele håret. Spray det godt og la klipsene sitte i håret, og så kan du ta det av typ etter en liten stund, så vil da bølgene sitte mye bedre i håret.